Jeg er opptatt av at vi ikke som skal nødvendigvis tenke at her må det tynes helt ut hver eneste gang. Jeg er opptatt av at dette skal være anstrengende, men det skal fortsatt føle et viss kontroll på det man gjør. Ja. I hvert fall i starten, og så kan man bygge dette litt over tid. Sånn at man nettopp sitter i en økta og tenker at ok, dette var slitsomt, men det var ikke vondt. Nei, sant. Så blir det vondt, så er jeg ganske sikker på at da er det ikke så veldig mange som er spesielt interessert i å gjøre dette. For dette må vi tenke, dette er å pusse tenna. Ja. Dette er noe du skal gjøre hver dag. Det er ikke alltid like gøy å pusse tenna, men det er heller ikke så gøy å få hull i tenna. Nei. Så da tenker vi, ok, hvordan kan vi gjøre dette over tid, sånn at dette blir en sånn vanegreie, tenker jeg. Ja. Og da vil du over tid synes at det er alright hvis du blir i bedre form. Absolutt. Og jeg er så enig om det rasjonale bak valg av hvordan man legger opp treningen. Velkommen til Fysipodden. Mitt navn er Fredrik Sjøberg, og i dag skal vi sammen utforske et tema innen fysioterapien. Vi intervjuer eksperter og deler erfaringer som kan forbedre din praksis og forståelse av kroppens funksjoner. Vi tilbyr også relevante forskningsartikler og ressurser knyttet til hver eneste episode på våre nettsider fysio.no. Enten du er erfaren fysioterapeut, student eller bare nysgjerrig på faget, så tror jeg du vil finne noe verdifullt her. Og la oss sammen utforske dagens tema og lære noe nytt. God lytting! I dag så sitter jeg her med Thomas Losnegård, og vi skal snakke om utholdenhetstrening. Thomas han er professor ved Norges idrettshøyskole og jobber som fagansvarlig for avdelingen utholdenhet på Olympiatoppen. Velkommen på podcasten, Thomas. Tusen takk. Ja, nå når jeg kom inn her egentlig, jeg fikk bekreftet at du er broren til en tidligere fysioterapeutkollega av meg, Liten Verden. Han var jo også veldig opptatt av å gå på langrennsski, og dine forskningsmeritter de siste årene har jo virkelig dreid seg om langrennssfæren. Hvordan er det å være forsker og professor? Det er jo en ganske nære drømmende arbeidstittel for mange av de som kanskje lytter på podcasten og jobber på den måten du gjør. Jeg er jo så heldig å på en måte få jobbe både med teori og praksis mot mine hobbyer. Da. Så langrenn har jo vært en stor del av mitt liv. Og de siste 15 år så har jeg jobbet med forskning og undervisning knyttet til spesielt langrenn, men også innenfor en del andre utholdenhetsidretter. Så har jeg da primært jobbet mot eliteutøvere, men jeg har også sett litt også på barn, unge, også innenfor teknikk og taktiske valg, spesielt innenfor langrenn. Da. For det er jo mange aspekter til dette begrepet utholdenhet. Men evnen muskelen har til å nyttiggjøre oksygen, evnen hjertet har til å pumpe oksygen ut i kroppen, hvordan vi teknisk fører oss fremover i idrett. Men kanskje vi bare skal hoppe litt til temaets kjerne. Vi skal snakke om utholdenhetstrening, og la oss snakke litt sånn om et praktisk eksempel som tydeliggjør hvordan utholdenhetstrening er forskjellig fra hverandre. Så la oss si at jeg har en kompis, og han trener til et halvmaraton. På fredag så mener jeg at han gjorde intervalltrening. Han kjørte 1,5 kilometer ganger 4. Og på søndag så hadde han en sånn veldig rolig lompetur på 12-13 kilometer. I begge tilfellene så jobber jo han mot mål å bli mer utholden i løpingen sin. Men hva er det som skiller disse to treningsformene med intervalltrening og den rolige turen? Jeg synes vi ser liksom på hva utøvere trener da, altså de beste utøverne i verden, så er det jo typisk sånn, kall det sånn 80-20 fordelt. Den var, skal vi si, i en 10-dagers plan, da har man kanskje 8 rolige økter, og da har man 2 harde, litt høyintensive økter. Og den modellen har jo egentlig sett å kunne fungere veldig bra, der du kombinerer den rolige, kall det langkjøringstreninga, med intensive økter av og til. Og for hvis vi tar liksom den høyintensive øktene, så vet vi at det påvirker jo, skal vi si, hjerte og muskler. Men vi vet også at den rolige treningen påvirker det, så det er ulike grader av det. Så det er ikke dermed sagt at høyintensiv trening trener bare hjertet, og rolig trening trener bare musklene. Det er alltid en slags kombinasjon.
Men så trenger man sannsynligvis en volum på den treningen som man skal gjøre for å få framgang over tid. Og det gjelder jo både i den intervalltreningen, at vi har litt volum på det, har litt mange minutter som vi jobber på. Men også den rolige treningen, at den foregår over relativt lang tid. På en måte utsette kroppen for stress, og at vi har en variasjon i treningen også, er et sentralt prinsipp i treningslære. Ja, men dette med utholdenhetstrening og kondisjon, for å ha en liten begrepsavklaring, er dette det samme? Er det ulikt hverandre? Altså her finner du masse svar. Ja. Det spørs hvem du spør. Men sånn som vi i hvert fall definerer det litt på NIH, så tenker vi kall det kondisjonstreninga er mer rettet mot, kan vi si, hjertets pumpeegenskaper. Mens utholdenhetstreninga kanskje er mer rettet mot musklene. Og det er ikke snakk om enten eller, men det er grader av det. Og i praksis så betyr det at hvis du skal bli god til å løpe, så vet du at både hjertet ditt må pumpe godt, og musklene dine må være spesifikt trent for løping. Ja. Men så kan du jo kanskje trene hjertet på en annen måte enn bare å løpe. Altså, du kan gå på ski og sykle, du får bra trening av hjertet ved å gjøre det. Ja. Og da tenker vi kanskje at det kan være en bra kondisjonsøkt. Altså på engelsk så bruker man den der cardio. Hvis du drar på et hotell i utlandet, så ser du at her er det en tredemølle, der er det cardiotrening. Ikke sant? Ja, absolutt. Og det er tenke som det er hjertet som du trener da. Men skal du bli god til å løpe, så er det både avhengig av at du har et hjerte som pumper bra, men at også musklene dine er spesifikt trent for løping. Og der kommer jo dette utholdenhets, skal vi si, prinsippet inn, altså evnen til å kunne jobbe over lengre tid, kanskje i den spesifikke bevegelsesformen som du er ute etter. Så her vil både muskler og på en måte nervesystemet være en sentral rolle i prestasjonen. Ja. Så hvis du har løpt veldig mye i en periode, så vet du at du blir god til å løpe. Men du blir kanskje ikke så veldig god til å sykle, selv om du på en måte har den samme kondisjonen i begge bevegelsesformer. Altså, du har egentlig det samme maksimale oksygenopptaket, men du er mye bedre til å løpe. Det betyr at den utholdende, den spesifikke biten er blitt mye bedre. Ofte så kan jo i sånne støtbelastende idretter som for eksempel løping da, så er det jo ikke helt uvanlig at folk ryker på en skade. Hvor stor overføringsverdi vil du si man har ved å kunne bytte ut da for eksempel treningen med en annen utholdenhetsform som er mykere for muskel- og skjelettsystemet for en periode? Vil du kunne opprettholde form, eller vil du... Jeg tenker noe av det viktigste i hvert fall idrettsutøvere gjør, det er å ikke bli skadet. Ja. Og ikke bli syk. Altså klarer du å unngå å ikke bli skadet og ikke bli syk, så betyr det at du får trent mye mer over tid. For vi ser jo det at spesielt på høyt nivå så er det mange som får på en måte uønsket hviledager fordi at de er skadet. Ja. Sånn at det å på en måte ha kontinuitet da, det tenker jeg er liksom en sånn der kjerneting uansett om vi snakker toppidrett eller mosjonister. Hvordan kan vi legge opp et treningsopplegg som gjør at vi får veldig bra kontinuitet på treninga? Det vil si unngå å bli skadet, unngå å bli syk. Og så har vi i tillegg liksom motivasjonsaspekten, ikke sant? At du har lyst til å dra på trening. Ja. Så jeg vil vekte det som veldig høyt, altså veldig viktig del av som vi driver med når vi skal formidle trening. Det er nettopp få kontinuitet på det og få rutiner på det. Jeg tror det er ekstremt viktig da. Uansett hvilket nivå vi snakker om. Ja, kanskje vi bare skal hoppe inn og høre hvilke tanker du har rundt dette, hvordan man egentlig legger opp en trening for deg. Du snakket litt om dette 80-20-prinsippet som er brukt i toppidretten, men har vi noen generelle retningslinjer for hvordan vi kan anbefale at man skal trene utholdenhet? Altså, jeg tenker at hvis du har 4 økter som du har mulighet til å gjennomføre en uke da. La oss si en mosjonist eller en eller annen utøver som trener litt, men ikke trener veldig mye. Ja. Så vet vi da at ofte folk har litt sånn tidsbegrenset muligheter. Altså de har litt kort tid, de har ikke hele dagen å trene, de har kanskje en time å trene på. Og da er vi ute etter at vi prøver å få mest mulig igjen for penga. Egentlig veldig enkelt forklart. Og da ville jeg jo tenkt at ok, da ville jeg jo kjørt litt høyintensive økter. Ikke fordi nødvendigvis det er så mye bedre enn å kjøre lange økter, men
skal du ha god treningseffekt av lengre økter, så vet du at du må trene ganske lenge. Det er det som er fordelen litt i kortere øktene, at du får bra treningseffekt på relativt kort tid. Så jeg ville tenkt, ok, 4 økter i uka. Jeg ville lagt opp i hvert fall kanskje 2-3 litt høyintensive økter. Men jeg vil gjerne variere de 3 høyintensive øktene med litt forskjellig draglengde eller intensitet, kanskje forskjellig bevegelsesform. Ja, og her tenker jo jeg at det egentlig krever en del erfaring for å klare å faktisk gjennomføre høyintensive økter. Og hvis du skal gjøre det ukentlig, så må man også ha kalibrert inn den følelsen til hvor mye gass kan jeg gi nå i det jeg skal drive med. Og det kan jo være litt vanskelig, og det er jo mange som kommer inn på klinikkene rundt med overbelastningsskader knyttet til at de har holdt på med litt mye utholdenhetsidrett. Da. Hvordan kan vi som terapeuter gi råd rundt dette med belastningsstyring? Fordi hvis de først har kommet inn til klinikken, så har de vondt. De har gått på en trøkk, en smell. Hvordan gir vi råd rundt det, hvordan de skal gjøre det fremover? Ja, du var inne på litt sånn det å lære da. Jeg har drevet på med utholdenhetstrening i 30 år, og jeg lærer nå hver eneste økt. Jeg er veldig opptatt av den læringseffekten da. Det å gjøre refleksjoner etter økta, hvordan funket det i forhold til målsetning, hele tiden ta opp med tips. Og det er en bit som jeg også ser på de beste utøverne. De er ekstremt gode på å lære ting. Ja. Men litt til spørsmålet ditt i forhold til hvordan legger du opp gode økter. Hvis vi tar utgangspunkt i en høyintensiv økt da, for å liksom kutte det litt ned, så er liksom, ok, så er du ute etter å ha et visst volum da, med tid på en høyintensiv økt. Ja. Så jeg vil tenke at ha et volum mellom, skal vi si, 12 og 30 minutter tid kan kanskje være et greit utgangspunkt. At totale draglengden din på en høyintensiv økt bør kanskje ligge sånn mellom 12 og 30 minutter. Ja, riktig. Ja. Så hvis du kjører en 5x5, så er jo det 25 minutter. Ja, ja. Ikke sant? Det som skjer når du blir bedre, det er at du øker egentlig volumet på de høyintensive øktene som du har. Så for en ute, så kanskje 4x3 minutter, det er 12 minutter totalt. Det kan kanskje være en fin start. Men for en som er veldig godt trent, så vil jo 4x3 minutter kanskje være litt lite volum. Så det som skjer når du blir bedre, det er at du rett og slett kan trene mer på høy intensivitet. Så det er et sånt veldig sånt sentralt prinsipp, hvis vi tenker liksom progresjon over tid. Ja. Og så tenker jeg litt om forhold til skadeforbygging. Ja, hvis vi er ute til løping da, velg nå et underlag som kanskje er litt mykt av og til. Løp på grus i stedet for kanskje løp på asfalt. Ja. Vær påpasselig med skotøy. God oppvarming. Terrenget du velger. Kanskje litt slak motbakke gir jo mye mindre belastning enn for eksempel flatt asfalt. Så her har du egentlig en million muligheter du kan velge på. Men det å ha en sikkerhetsmargin da, tenker jeg er liksom veldig viktig for alle typer utøvere og grupper. Ja, og denne høyintensiv intervalltreningen da, som HIIT, som det er referert til i mye av litteraturen, HIIT, bare for at det er tydelig. Dette startet jo kanskje, hvis jeg har skjønt historien min rett da, så ble jo maratonløpere begynte å drive med sånn fartslek. Det vil si at du leker med farten når du er ute og løper. Da. Du har perioder hvor du løper fortere, perioder hvor du løper roligere. Og så var det vel på midten av 90-tallet, så var det noen sånn Tabata-intervaller, hvor du har 20 sekunder med ganske høyintens, hvor du for eksempel sprinter på mølla eller tråkker veldig tung watt på sykkelen, og så har du 10 sekunders pauser imellom. Egentlig et veldig sånn her, alle disse ulike intervalltreningene, da, utenom fartslek kanskje, da, som er litt mer rundt leken, er jo egentlig veldig definert i forhold til hvor lenge skal du ha arbeid, hvor lenge skal du ha pause, hvor mange drag skal du gjøre. Og hvor viktig er det å være spesifikk i
i disse ulike intervalltypene. Jeg var litt sånn inne på det i stad. La oss si at draglengden ligger mellom 12 og 30 minutter. Du var innom noen eksempler her. Det finnes jo måter å gjøre det der du har draglengde på 3 minutter totalt. Altså der du rett og slett all out 30 sekunder, 4 minutter pause, ny 30 sekunder. Og det har jo i forskningslitteraturen vist seg ganske bra effekt på spesielt utrente. Men jeg er litt usikker på om de som foreslår det har prøvd det selv. Fordi at dette her er jo ikke spesielt gøy, og det er fryktelig vondt. Og jeg gidder i hvert fall ikke å gjøre det selv. For da må jeg syke meg opp i 2 dager i forveien. Sånn at jeg tenker liksom, her må vi finne en middelvei der vi på en måte, ja, vi skal ut etter de fysiologiske responsene, men samtidig må vi finne treningsmetoder som gjør at dette har jeg lyst til å gjøre en senere gang også. Jeg vil ikke ha for korte drag. Jeg vil ikke liksom hatt 20-30 sekunder med lange pauser, for da blir intensiteten veldig, veldig høy. Men jeg vil heller ikke ha så veldig lange drag, for vi vet at kanskje utrente, moderat trente, de klarer ikke å ligge på så veldig høy intensitet over lang tid. Sånn som en eliteutøver vil gjøre. Og når du starter å trene, så vil jeg kanskje hatt litt lengre pause, og så kutta ned pausene litt når personen blir bedre og bedre trent. Men det viktigste er at hvis vi la oss ta utgangspunkt i en sånn Borg-skala, som kanskje de alle har hørt om. Perfekt. Verdens enkleste intensitetsstyring, men som viser seg funke veldig bra i praksis. Du kan bruke det som enten en 1-10-skala eller en 6-20, der da utøver rangerer hvor tungt opplever det. Det bør ligge da på kanskje fra en 1-10-skala, det bør ligge på en 6-8. Fra en 1-10, eller på en 6-20, kanskje fra 12-15. Så jeg er opptatt av at vi ikke som skal nødvendigvis tenke at her må det tynes helt ut hver eneste gang. Jeg er opptatt av at dette skal være anstrengende, men det skal fortsatt føle et viss kontroll på det man gjør. I hvert fall i starten, og så kan man bygge dette litt over tid. Sånn at man nettopp sitter igjen med økta og tenker at ok, dette var slitsomt, men det var ikke vondt. Nei, sant. Så blir det vondt, så er jeg ganske sikker på at da er det ikke så veldig mange som er spesielt interessert i å gjøre dette. For dette må vi tenke, dette er å pusse tenna. Dette er noe du skal gjøre hver dag. Det er ikke alltid like gøy å pusse tenna, men det er heller ikke så gøy å få hull i tenna. Så da tenker vi, ok, hvordan kan vi gjøre dette over tid, sånn at dette blir en sånn vanegreie, tenker jeg. Og da vil du over tid synes at det er all right hvis du blir i bedre form. Absolutt. Og jeg er så enig i det rasjonale bak valg av hvordan man legger opp treningen. Så ligge på en sånn 12-15 på Borg-skala, eller 6-8 på 1-10-skalaen. Det tilsvarer sånn cirka der hvor snakkegrensen ligger, at du ikke lenger klarer å formulere fullstendige setninger under treningen. Ja, det er typisk sånn at du kan jeg vil sagt at de første dragene så ville jeg tenkt at ok, du kan gjerne ha intensiteten litt lavere på det første, og så kan du på en måte gjerne heller ha litt økning i intensitet på de neste dragene, spesielt når du starter en treningsperiode. For da blir det litt mer ålreit å gjennomføre treninga, men det er et veldig godt poeng. Bruke snakkeskalaen. Jeg synes det funker veldig bra. Hvis du har en stor gruppe, da, si at du har 20 stykker som er ute. Ok, hvordan føler du responderer? Hvis de klarer å si, skal vi si, korte setninger, så vet du at du treffer sånn brukbart på en sånn type intensitet. Klarer de å si enkeltord på første draget, så tror jeg nøkta kommer til å bli fryktelig hard. Og ofte så kan jo de som ikke har så mye treningserfaring synes at trening fort blir veldig slitsomt og veldig tungt. Der er det jo litt sånn vanskelig å stå godt i skoa som terapeut noen ganger, fordi man må motivere de. Man må få de til å jobbe hardere, men du merker på de at de synes at dette egentlig bare er pyton. Har du noen ideer om hvordan man på en måte kan håndtere den situasjonen der og jobbe med de for at de skal få litt mental resilience under trening da? Jeg tror i hvert fall det vi kan gjøre noe med er å legge opp gode økter. Altså, vi bør i hvert fall starte med det. Jeg tenker det å kjøre en fornuftig oppvarming, bare det. Altså,
Kjør nå 10 minutter oppvarming der du starter veldig rolig, kommer godt i gang, og så kjenner du litt på puls siste par minuttene før du starter intervallen for eksempel. Og kjøre intervallene kanskje litt progressivt, sånn at du kanskje øker intensiteten litt under i dragene. For da opplever man ikke samme på en måte smerte. Altså det er ikke samme type ubehag. Hvis man har noen sånne verktøy i skrinen sin, så tenker jeg at da kan vi i hvert fall gjøre noe. Og så klarer vi ikke å endre alle. Nei. Og så tenker jeg også at noen ganger, hvis vi har mulighet til å trene i grupper da, altså noen synes at det er mye mer motiverende å trene sammen med andre. Altså, er det mulig å få gruppetrening, for eksempel ute? Og der finnes det jo også noen litt sånn smarte triks da, for å få en gruppe til å fungere bra ute, selv om du har stor variasjon mellom individer. Så jeg kan ta et veldig konkret eksempel som vi bruker også på studentene her på Idrettshøgskolen. Der vi har en gruppeøkt. Vi har en 6 ganger 3 minutter løping, men der alle starter på samme sted, og så løper man 3 minutter bortover en vei. Og så etter 3 minutter så stopper man. Og da vil jo folk være litt forskjellige steder, fordi at man løper litt ulik fart. Absolutt. Men da setter man et merke da på der man stopper, på B. Og så er det 2 minutter pause, og så starter man da på B, og så løper man tilbake inn til A. Og det som skjer da er at alle møtes igjen på A, som at en gruppetilhørighet. Genialt, og så har man 2 minutter pause, så starter man på A, og så løper man til B. Da gjør det at du både får tatt høyde for individuelle variasjoner, men du får også tatt høyde for at du er en gruppe som er samlet. Og det fine med den måten også er at du har veldig god kontroll på hvor langt har du løpt på de dragene. Så hvis du kommer kortere og kortere på de dragene, så betyr det at du åpner litt hardt. Men klarer du kanskje å komme litt lenger hver de dragene, så vet du at ok, da har jeg hatt en litt progressiv økning. Og vår erfaring er at det er en veldig fin sånn treningsform, fordi du er kun opptatt av det selv, men samtidig så har du på en måte en gruppetilhørigheten. Det er jo det gode råd for hvordan som trener i gruppetreninger. Jeg har faktisk ikke hørt om den der varianten der før. Det hørtes jo utrolig smart ut. Ja, den er jo smart, men samtidig er den jo veldig enkel da. Altså, alle skjønner hva de skal gjøre også. Og så, jeg tenker at hvis du har en sånn økt, du har med et skjema på Borg, du kan rate litt etter hvert dag, så har du ganske god oversikt selv også, som instruktør. Og så kan du kanskje ha med pulsbelte, for hvis man ønsker å gjøre det litt mer, kall det avansert. Og så kan man jo etterpå se hva slags puls man hadde rundt i dragene. Men det viktigste er at du har veldig god kontroll på farten din når du løper. Fordi at du vet hvor langt du løp til B på første draget, og du vet hvor langt du løp til B på tredje draget. Så på den måten så har du veldig god kontroll da. Og så kjøre en god oppvarming i forkant, der du kjører et litt sånn progressivt drag på 3-4 minutter, kanskje. Hvor viktig er egentlig denne oppvarmingen når allikevel kommer til å bli ganske varm? Er det... Ja, altså, vi anbefaler skal vi si, først en sånn litt sånn generell oppvarming, der du egentlig får opp kroppstemperaturen din. Det kan være sånn 5-10 minutter i snakketempo. Men så er det nok lurt å kjøre et forberedende drag til det du skal ut på, for du skal jo løpe ganske intensivt. Og da er det flere studier som indikerer at det å på en måte evnen til å få opp oksygenopptaket ganske raskt når du starter arbeidet på intervallen er lurt. Og litt sånn folkelig sagt, få pulsen fort. Så da er det nok lurt å kjøre et drag på 3-4-5 minutter, der du starter i snakketempo, og så avslutter du på en farten som du har tenkt å starte med etterpå. For det gir både en bra sånn fysiologisk drive inn mot det du skal gjøre, men også en sånn veldig bra mental drive. For da vet du også at ok, det tempoet som jeg har nå på slutten av oppvarmingen, det tenker jeg at det skal jeg cirka starte med etterpå. Og så får du også den muskulære, skal vi si, tilpassingen til det som du skal gjøre. Og så er du god og varm. Intervallen også vil føles mye bedre hvis du har en god oppvarming. Men oppvarmingen trenger ikke være mer enn 12 minutter da, si det. Totalt, du trenger ikke ha den veldig lang, men den er litt sånn spissa på slutten da. Min erfaring med å veilede i utholdenhetstrening går egentlig
i all hovedsak på det første startskuddet på rehabiliteringen med hjertetransplanterte pasienter. Og det som kjennetegner de hjertetransplanterte pasientene, det at når de opererer ut det gamle hjertet og setter inn det nye hjertet, så har ikke det nye hjertet nervetilkobling slik deg og meg. Da. Det tar lengre tid før pulsen kommer opp og ned. De har ikke liksom den nerveinnerveringen som styrer pulsen. Det mer hormonsystemene i starten. Når da trener vi de første ukene, så utfører vi utholdenhetstreningen på sånn prinsipp at vi gradvis øker belastningen. Da. For eksempel at vi har et jevnt tempo, 4,3 km i timen, og så øker vi 2% helling på mølla til de rett og slett ikke klarer mer. Da. Nettopp fordi vi vi tenker at det ikke hensiktsmessig at vi får liksom de store variansene i puls, eller at de rett og slett ikke klarer å få pulsen opp og ned. Så det jo gjort forskning på intervalltrening på hjertetransplanterte pasienter. Og da har Katrine Rolid sett på det her i sin doktorgrad og funnet ut at hjertetransplanterte pasienter også har veldig god effekt av intervalltrening. Og i løpet av et år så får de også en bedre pulsrespons. Selv om det for nerven som vokser på en måte inn i hjertet igjen, eller om det kropp som tilpasser seg bedre det å få pulsen opp og ned ved å stimulere den til å gjøre det. Og da litt sånn spørsmålet kaster tilbake til deg da. Hvor viktig det å ha stor varianse i puls? Fordi det jo det på en måte høyintensitets intervalltrening handler om. Det å få pulsen opp i arbeidet, og så skal den på en måte roe seg i pausene. Hvor viktig det at den høy og lav? Altså, hele prinsippet bak intervalltrening det å få høyt volum av trening på relativt høy intensitet da. For du kan tenke deg at hvis du ligger på en belastning som ca. 100% av maksimalt oksygentak, så vil du klare det i 6-8 minutter. Altså det sånn standard greie. Okay. Så du kan tenke deg at hvis du legger det på en belastning på maksimalt oksygentak og kjører 5 minutter, så vil du klare å gjøre det sannsynligvis ganske mange ganger. Fordi at du har sånn 3 minuttene da i all reserve. Så du kjører deg ikke helt ut, men du ligger på en ganske høy intensitet. Og det vil si at du kanskje i stedet for å ha 8 minutter, som du hadde klart på ett drag, så kunne du her ha 25 minutter med veldig høy intensitet. Så i forhold til prinsippet rundt intervalltrening, så det nok viktig å ha en, kall det høy puls. Men mitt argument her jo på en måte at jeg tror ikke at den nødvendigvis trenger å være liksom helt i taket. Nei. Jeg tror du får en ganske bra respons ved å ha en puls som ganske høy. Så la oss si et tall 85-90% av maksimal hjertefrekvens. Og at du gjør det mange ganger. Og mitt hovedargument at jeg opplever at det mer motiverende. Altså det å slippe å gå i kjelleren hver eneste gang. Jeg sier ikke at du ikke skal gjøre det av og til, men hver eneste gang, hvis du tenker liksom progresjon og motivasjon over tid, og at det gøy å gjøre det, så tenker jeg at vi kan ha litt grann igjen til vi i taket. Så vi trenger liksom ikke makse ut hele tiden. Og hvis du ser på en eliteutøver uten å skulle sammenligne med pasienter, så det jo veldig sjelden at de gjennomfører trening som helt i taket. Altså intervalltrening. De har det på konkurranser når det nærmer seg sesong. Så trener de jo veldig lite av den superhøyintensive intervalltreninga. Og grunnen til det at de øktene koster ganske mye. Sånn at hvis de gjør det, så må de gjerne ta mange hviledager for å komme seg tilbake igjen. Og de jo opptatt av det kontinuitetsprinsippet igjen, at de skal trene i morgen, de skal trene andre økter, at de skal liksom opprettholde det hele tiden. Så ja, tren med høy intensitet, men det ikke nødvendig å være makse det hver eneste gang, tenker jeg i hvert fall. Ja, for det veldig mange ting som påvirker pulsen under trening. Kan du for eksempel se for oss at hvis vi tar og sykler oss en tur i Mallorca, ikke sant? Dritvarmt, og kjempehøy puls, fordi kroppen responderer på den måten.
Og hvis man da kjører intervalldragene der, så kan jeg bare se for meg at kanskje man ikke får så veldig lav puls imellom. Altså, puls både lett og vanskelig, holdt jeg på å si. Altså, det jo egentlig verdens enkleste ting. Altså, det jo hvor fort hjertet slår. Men samtidig det litt vanskelig å bli klok på alt i den her pulsen, synes jeg da. Og det gjelder jo både sånn i hvilesammenheng. Nå har vi jo alle disse klokkene som skal måle ditt og datt, og vi vet jo at puls her jo det vanskelig greie. Og så det så mange ting som påvirker også pulsen når du ute og trener da. Så mitt råd vil jo være å bruke pulsklokker når vi kjører intervalltrening og langturer, men jeg tenker at det mest i forhold til å vurdere økta litt i etterkant. Altså, hvordan var pulsen min denne økta? Eller i hvert fall i sånn høyintensiv intervalltrening så ville jeg vært veldig forsiktig med å bruke pulsklokka til å kalle det styre intensiteten der og da. Du skal være ganske god og litt nørdete for å kunne bruke det, kall det vettugt. Så det ganske mange fallgruver når det gjelder puls. Så jeg tenker at det viktigste vi gjør i forhold til intervalltrening, det nettopp det å på forhånd vite hva det vi har tenkt å gjøre, hvordan skal vi gjennomføre det. Hvis du har gjort et god forarbeid før økta, så går egentlig økta litt på sånn autopilot. Og du snakket litt om puls ned i pausen og så videre. Jeg ikke så veldig opptatt av det da. Altså du kan gjerne ha litt lange pauser og pulsen detter langt. Jeg tenker det viktigste liksom, hva sitter du igjen med etter økta? Altså, har økta vært bra, eller har den vært dårlig? I forhold til den målsetningen som du hadde har i forkant da. Nå har vi snakket en del om dette aspektet som handler om at pumpa skal bli sterkere, at du skal få trent den til å effektivt dytte blod ut i kroppen. Hvis man har mosjonister eller folk som driver med trening, så hvor viktig det med en god teknikk når det kommer til for eksempel hvis du går på langrenn, eller hvis du sykler, eller hvis du løper? Hvor faller det en brikke som heter teknikk, som handler om dette begrepet utholdenhet også? Ja, altså det knyttet til liksom denne utholdenhetsbiten som vi snakket på i forhold til liksom nervesystem og muskler og så videre. Og du kan tenke deg at hvis du la oss si at du en ganske dårlig løper da, så vil du kanskje ha problemer med å få veldig høy puls hvis du løper flatt. For da blir kanskje teknikken en begrensende faktor at du klarer å løpe på en høy nok intensitet og du får opp pulsen. Men da jo virkemidlet det å ha litt måtbakke på det. For da blir teknikken isolert sett mindre viktig, og du bruker større muskelgrupper blant annet, og da vil pulsen din mye lettere komme opp da. Og hvis du ikke har syklet før, så vet du det at du blir på en måte, kall det stiv da, på en veldig lav puls. Men det handler litt om teknikk, men det handler også om en måte, de muskulære tilpassingene da. Så det i hvert fall et viktig prinsipp når vi liksom designer også økter, at vi liksom, hva slags type terreng det vi bruker, hvordan denne utøveren trent for dette her. I tillegg til liksom det prinsippet med progresjon, at vi klarer å liksom øke litt underveis i økta og kanskje mellom økt. Så for meg så handler trening egentlig om at trening skal være enkelt. Ikke sant? At jeg synes veldig mange kompliserer treninga unødvendig mye da. Altså hvis vi har liksom noen sånne huskeregler, total draglengde, litt progresjon på ting, variasjon mellom økter, da kommer man veldig langt. Og for meg så det påfallende at verdens beste utøvere gjør ting veldig, veldig enkelt. Hvis man skal sette seg ned og lage en treningsplan, hva viktig å huske på da? Altså i treningslære så har vi jo noen sånne prinsipper. Jeg bruker å kalle det VIPS, for da husker studentene mine det. Men VIPS, ikke sant? Det går på variasjon, det går på individualisering, det går på periodisering og progresjon og på spesifisitet. Jeg tenker at det å designe en god treningsplan, det handler om hva egentlig målet? Altså start alltid med hva det vi ønsker å bli bedre på. Ikke start med hva slags intensitet skal vi ha på økta. Start heller med hva det vi faktisk ønsker å bli bedre på.
Og så en treningsplan over tid tenker jeg at da må det inneholde noe i forhold til hva spesifikke målet men samtidig ta høyde for variasjon. Ikke sant? Vi snakket litt om variasjon i forhold til forskjellige typer intervaller i en uke. Det kan være en langtur, en intervalløkt, det kan være ulike underlag, det kan være motbakke, det kan være flatt. Altså, du kan variere mye. Jeg tror også det ganske viktig i forhold til motivasjonsaspektet som vi har snakket litt om. Vi ønsker jo at disse skal trene neste uke også. Ja, klart. Og så det jo det med progresjon som jeg tror jeg vet ikke om folk ikke vet det, men jeg synes jeg ser litt sånn at man undervurderer det prinsippet med progresjon da. At liksom, ok, når vi starter opp en treningsperiode så må vi trene kanskje litt mindre. Og så når vi blir bedre så kan vi trene litt mer, og vi kan gjøre noen endringer etter hvert da. Og så snakket vi litt om det med individualisering. Det var jo eksemplet mitt fra den der A til B-økta, ikke sant? Hvordan vi kan individualisere, men samtidig ta vare på fellesskapet. Absolutt, ja. Og så jo det med spesifisitet også, som viktig hvis du tenker liksom utøvere og idrettsutøvere. Da. Vi må jo trene på det vi skal bli god på. Skal du være med i Norseman, så vet du at det nytter ikke bare springe kortintervall. Da må du gjerne svømme og sykle litt, trene på løpe litt motbakke på slutten av en lang økt for eksempel. Ja. Trene på å være trøtt og sliten under trening, og trene på å spise mens du trener. Og det viktig da, å definere målet, som du sier. Har du hatt noen, gjennom din profesjonelle karriere, aha-opplevelser når det kom til hvor du fikk en sånn åpenbaring på det sånn man gjør det? Har du hatt noen sånne situasjoner hvor det har vært turning points for deg? For min del så du snakket om intervalltrening i et sånn historisk perspektiv da. Men jeg ser jo at ting går litt i sirkel her. Ikke sant? At nå det en ny mote, nå det den type intervalltreninga som gjelder. Nå skal vi styre intensiteten etter watt, nå skal vi styre intensiteten sånn. Men så viser historien sitt om vi går litt i sirkel, vi går litt tilbake igjen. Jeg vet ikke om vi kaller det noe åpenbaring, men det slår meg hele tiden tilbake igjen at vi nødt til å gjøre ting enkelt. Og jo mer jeg har forstått om temaet, jo enklere tror jeg at vi skal gjøre det. For at det blir så komplisert da, hvis vi skal gjøre det komplisert. Og da skjønner ikke pasientene eller utøverne hva vi ute etter. Nei, sant. Så jeg lever jo i den lykkelige verden at jeg tror at vi i stand til å gjøre det enkelt, men gode trenere, de veldig gode til å gjøre ting enkelt. Så det mitt beste tips til lytterne. Prøv å gjøre det enkelt, men ha en klar målsetning hva du ønsker å gjøre. Vær godt forberedt til øktene. Gjennomfør øktene på deg selv. Det synes jeg kjempeviktig. Jeg gjennomfører aldri økter for andre uten at jeg har testet dem grundig selv, så at jeg har en følelse om hvordan skal dette her gjøres. Bruk puls fornuftig. Bruk det til det du kan bruke det til. Og bruk Borg-skala eller 1-10-skala, for det et fantastisk hjelpemiddel, både for deg som trener og for pasienter og utøvere. Og tenker jo også dette med både forhold til motivasjonen, men også dette med den feedbacken vi får, fungerer det vi gjør. At man gjør kall en enkel baseline-test. Det kan være en komplisert test som en CPET, maksimal oksygenopptakstest, eller så kan det være en enklere variant som en 6 minutters gangtest eller en annen submaksimal test. Og så gjennomfører man treningsplan over en periode, og så gjør man en retest. Så får man både et svar på har den jobben vi har gjort hittil fungert, og det også noe konkret å jobbe med for utøveren eller pasienten. Det andre viktige elementer vi skal ta med oss mot slutten av episoden her? Det litt sånn innom i forhold til sånn testing da, altså sånn det å ha liksom enkle tester. Jeg tenker jo at det kan være fint, men samtidig så også har du jo, hvis du har noen standardøkter som du gjør, så har du også en ganske god kontroll på progresjonen din da. Veldig godt. Igjen tilbake til verdens enkleste intervall, A til B med 3 minutter og 2 minutter pause. Hvis du gjennomfører det på samme sted over tid, og det samme ytre forhold, så har du egentlig ganske god
hva skal jeg si, kontroll på det du holder på med. Du vet hvor langt du har løpt. Du har en opplevelse av hvor hardt har det vært. Du har kanskje noe pulsdata. Så det å bruke noen enkeløkter av og til å ha en pekepinn, det tror jeg kan være, det synes jeg for selv er veldig nyttig. Da får jeg både en god økt, men jeg har også litt sånn feeling med hvordan står det til. Så har jeg en dårlig test, så tenker jeg ikke så mye over det heller. Men hvis jeg har 2 dårlige tester kanskje på rad, så begynner jeg å tenke at her bør jeg gjøre noen justeringer. Ja. Så det å ha noen enkle prinsipper når du skal forholde deg til trening, tror jeg kan være lurt da. Ja. Så det er noen praktiske tips i på en måte gjennomføringen. Men igjen, jeg er veldig opptatt av å få lag gode økter da. Som til de du trener for, og prøv dem selv. Hvis det er noen ekstra nysgjerrige og engasjerte lyttere der ute som har lyst til å lese mer om utholdenhetstrening, er det noen forskningsartikler eller noen lenker i litteratur som du umiddelbart tenker at dette er lurt for de å tilegne seg? På Olympiatoppen så har vi utviklet en sånn intensitetsskala-side der det også er et slags en bok, digital bok, den er gratis, den kan leses av alle, som står litt i forhold til det jeg snakket om nå, i forhold til litt om styring av intensitet, litt om prosessen rundt de gode øktene. Det står litt om oppvarming, altså litt sånn generelle guidelines til oppvarming, så det kan i hvert fall være en sånn start i forhold til å få litt mer info om de tingene som jeg har snakket om i dag. Absolutt. Og kjempebra. Det var en fornøyelse å få ha deg på podcasten, Thomas. Takk for at du tok deg tid. Da finner du også lenker og litteratur og en liten en beskrivelse av det du skulle trenge på fysi.no. Så da takker vi for oss i dag, og ha det bra. Det var alt for denne episoden. Takk for at du lyttet med. Husk å abonnere for å holde deg oppdatert på fremtidige episoder, og del veldig gjerne podcasten med kolleger og venner. Følg oss på sosiale medier for nyheter, tips og oppdateringer. Har du spørsmål, kommentarer eller ønsker om temaer vi burde ta opp, send oss en melding eller gjerne en e-post på post@fysi.no. Vi vil gjerne høre fra deg. Inntil neste gang, ta vare på deg selv og de rundt deg, og fortsett å gjøre en forskjell gjennom din praksis. Ha det bra!